drittsekk. Ok, vi må kjøre nå. Ok, vi må pace. Velkommen tilbake til en helt ny video. Nei, du trenger ikke inn i kløtsjen. Start den, du. Ja, du må slippe den da. Ja. Yeah, man! Damn, sick! Ja, vi håper på det beste. Velkommen tilbake til city. Føler meg fresh og stilig. Hold kjæft, det bitch, we need it. Når jeg kommer i rommet, vær lydig. Ingen grunn til å flexe for meg. For du vet at det lønner ikke seg. Ok, er sesongen startet nå, eller? Han er sånn halvveis startet, folkens. Se her da. Snøen er her fortsatt, men når Trim har tatt ut duken sin igjen, det er da du vet at det faktisk, det er da det skjedde. Jeg har savnet dette. Fy faen da, hvor jeg har savnet dette. Oi, her lå det skru igjen. Ikke tenk på det. Kobe! Ok, ok! SM foran. Jeg må få bytte tilbake over til SM også. Sykkel min er relativt clean nå. Yo! Sesongstart, halvveis i hvert fall. Åh, det her er så gode minner. The memories. Altså, det er fortsatt ikke sånn sommervær med sol og fint tørre veier og sånn, men det er 6 grader ute. Jeg kødder ikke når jeg sier det engang. Det er 6 grader. Det høres kanskje ikke mye ut, men for meg som har kjørt i minusgrader og bare rett og slett gått gjennom største vinterdepresjonen. Nei, så er 6 grader helt fantastisk. Nå fremover neste uke så er det snakk om at det skal pøsregne, så vi får vekk snøen, og så skal det være 9 grader. Så det blir helt sinnssykt. Og det er så deilig at Trym har kommet seg ut på veien igjen. Jeg husker faktisk ikke sist jeg kjørte med Trym. Han har jo kjørt skuteren sin litt i desemberperioden, før all snøen kom. Men etter det så har han latt duken sin stå i ro i garasjen og bare råtne. Eller ikke råtne, men han har lagret den da. Så i dag var første dagen han har tatt den ut. Og det blir rett og slett bare så skamkoselig å kjøre igjen. Nice Porsche Panamera! Det er jo fortsatt en god del snø ute da, men det er ikke snø på veien i hvert fall da, så det er jo egentlig alt som telles. Slukk nå, nu! Er vi klar for sesongstart nå? Det er vi faen meg klar for. Så da! Hvor er hellene, mann? Hissig! Hissig hva? Kjem. Ja, kisen her. Ja, sett 125 minutter på veien igjen. Hvem venter vi på nå egentlig? Ingen. Vent litt da. Jeg skal bare bytte visir. Og ha den der andre sekken. Skal du bytte visir nå? Alt for mye. Det er jo. Skal du bytte visir nå? Ja. Ja. Kjør ut i Sund. Ja, vi kan ikke det. Ja, vi gjør det da. Ja. Det er det fine veier. Ok, nå skal vi ut mot et sted som heter Sund. Mine kjære Sotra-folk, dere vet hvor det er. Der er det veldig fine veier, litt høye fartsgrenser. Så der kan det ha så mye gøy. Buss, kjør, kjør, kjør. Hallo, hallo. Trym skulle egentlig kjøre foran meg. Fordi han skulle egentlig se på hvordan lykten min så ut i tunnelen.
For det er sånn rundt blå lys på det. Så jeg vet ikke hvordan det blir. Men fy søren, så deilig! Det var å få kjøre igjen! Jeg har ikke kjørt meg andre enn meg selv og mopeder på en hel evighet. Det har rett og slett vært depressivt og trist. Håper at livet smiler litt mer nå mot sommer og late night cruise med gutter boys. Det kan være det veldig mye vindstøy i mikrofonen nå. Jeg håper ikke det er det, men jeg tror nok det er det. For det blåser noe sinnssykt nå. Grunnen til at vi valgte å kjøre ut her er fordi det er deilige svinger. Fine veier. Eneste som er at det ser veldig mørkt ut på himmelen, så det kan være det begynner å regne hvert eneste sekund nå. Ja da! Begynner å bli ganske mørkt nå da, folkens. Så vi får se hvordan dette her blir. Kjører inn her, tar oss en liten tur. Jeg tenker det at vi må jo kunne utforske litt også. Det er jo litt gøy. Oi, oi, oi. Jeg tror ikke jeg har kjørt her før med motorsykkel. Sånn mens jeg har hatt lappen, liksom. Det kan være jeg har... øvelsekjørt her. Jeg er litt usikker. Oi, her, ja. Her er vi god. Ja, det er flott. Ok. Volvoen velger å ta en for laget. Det er jo deilig. Men en ting jeg lurer litt på da. Jeg mest sannsynlig kommer jeg til å gjøre dette, men bare vite hva dere syns. Jeg tenker å starte en serie der jeg kjører med gutter, det blir mot våren. Altså om en liten stund. Der vi opplever, altså utforsker helt nye steder som vi aldri har vært før, og så kjører vi rundt og rett og slett bare har det gøy. Kunne dere tenkt dere hatt det som en serie på kanalen på en måte? Ta oss og bare skriv ned i kommentarfeltet hva dere synes det er, for jeg synes i hvert fall det, jeg tror kanskje det hadde vært ganske gøy. Hva sa du? Nei, vi bare kryser! Jeg får ikke håpe det er glatt her. Det er jo veldig drit. Åh, 80-sone. Hallo? Her var det mye is og drit. Denne nye pæren min lyste ikke opp så stort område. Han bare lyste opp, liksom, det er ganske sånn flatt område. Så jeg vet ikke om det går an å justere på det, kanskje. Det er også det som er deilig med å ha en motorsykkel. Du slipper alt den ryggingen og drit. Jeg ga noen et lite vink, jeg også. Oi, oi, oi. Nei, det er fortsatt folk som har julepynt. Det er forbannet lenge siden det var jul nå. Det er det bare til å hive ned med en gang. Ja da. Her er det 50-sone, så her må jeg ro ned. Sheesh! Tenk da hvis du blir ranet der oppe for eksempel. Og så skal politiet komme og hjelpe deg. Og så bruker de sånn 4 dager før de kommer fram. Fy søren, altså. Det er det mest kjedelige huset jeg har sett i mitt liv.
Å nei, det var faktisk esse-kjedelig. Her vet jeg det er ganske fint. Her er det sånn, egen sånn her park. Jeg håper ikke det er sånn folk som blir mad på oss nå, liksom. Hvor kan vi stikke ut av hvis det kommer noen? Ingenland. Er det bare der? Ja. Åh. Det er bare å hoppe over der, da. Det blir kaldt nå. Det begynte å bli kaldt nå. Seks. Ok, vi må kjøre nå. Ok, vi må pace. Vi er tilbake på strømmet. Ingen regnbyer enda, så det virker jo lovende. Damn, boy! Oi. Her står vi, gutta boys. Er vi klar? Det går ikke an å se det på video, men... Hva skal ikke du lente her? Jo, jeg har den i lommen. Skal du bytte tilbake der da? Nei, jeg vil jo ha den blå, nice angel eyelids, liksom. Ja. Nei, men vi overlevde turen, boys. Og med det så sier vi takk for oss. Takk for at dere så på. Sotragutten out. Abonner, eller så kommer jeg hjem og kidnapper familien din. Yes, like the video. Goodbye, guys.